I denne videoen ser du hvordan du fyller ut og endrer skattemeldingen fra Skatteetaten. Skattemeldingen er et langt skjema bestående av flere kort som utvider seg når du fyller dem ut. Opplysningene som er forhåndsutfylt er fra 2024. På denne siden ser du en foreløpig skatteberegning. Hvis du gjør endringer i skattemeldingen din, kan skatteberegningen forandre seg. Hvis din ektefelle eller de du har lånt sammen med gjør endringer i sin skattemelding, kan dette påvirke din skatteberegning. Du kan bruke søkefeltet for å finne kortet du leter etter. På slutten av hvert kort finner du et blått plusstegn i en runding. Se hva du kan legge til. Klikk på det for å se hva du kan legge til på hvert av kortene. Det første temaet i skattemeldingen er arbeid, trygd og pensjon. Tallene har vi fått fra arbeidsgiver eller utbetaler, og er i de aller fleste tilfeller riktige. Skulle det likevel være feil her, må du kontakte arbeidsgiver eller utbetaler, slik at de kan sende inn de riktige opplysningene. Husk at feriepengene dine er skattepliktige og skal være med i lønnen din. Hvis du ser at det mangler lønn eller annen inntekt, som for eksempel fra Nav, må du trykke på den blå knappen «Legg til lønn og tilsvarende ytelser» som du finner under kortet. Legg til-knapp finner du under alle kortene i skattemeldingen. Hvis det er noe du lurer på, kan du trykke på det blå spørsmålstegnet ved overskriften. Alle kortene har et spørsmålstegn du kan trykke på for å få informasjon. Bruk dem aktivt. Mener du noe er feil og er usikker på hva du skal gjøre, tar du kontakt med oss i Skatteetaten. Husk å legge til de fradragene du har krav på. Du kan sjekke fradragsveilederen for å finne ut hvilke fradrag du kan ha krav på. Bank, lån og forsikring. Dette er tall som er sendt inn av bankene. Det er svært sjeldent at du skal endre på noe her. Hvis du likevel skulle finne feil, må du kontakte banken, slik at de kan sende inn riktige opplysninger til oss. Bankene sender inn opplysninger om hvem som har lån sammen. Hvis du har lån sammen med en annen, vil lånet bli fordelt 50-50, fordi dere juridisk sett er like ansvarlige for lånet. Det som avgjør hvilken fordeling du skal ha, er ansvarsforholdet i banken, og ikke hvor mye du har betalt på lånet. Ektefeller kan endre fordelingen som de vil. Samboere og andre kan endre dersom de har en avtale om noe annet enn lik fordeling. Husk at det til sammen skal bli 100%, og at alle som er ansvarlige for lånet endrer til riktig fordeling i sin skattemelding. Vanligvis skal du bare endre prosentfordelingen av lån og renter. Hvis du trenger å endre på selve beløpet, må du trykke på blyanten «Åpne og endre». I hvert tema så har du et grått oppsummeringskort som forteller deg hva som blir tatt med i skatteberegningen. Bolig og eiendeler. Hvis du skal gjøre endringer her, så anbefaler vi at du trykker på spørsmålstegnet og leser informasjonen først. Finans. Opplysninger om fond er forhåndsutfylt i skattemeldingen din, så du må sjekke om de stemmer med tallene du har fått fra selskapene. Du kan trykke på spørsmålstegnet hvis du trenger mer informasjon. Oppsummering og skatteberegning. Her ser du oppsummeringen av opplysningene i skattemeldingen. Har du gjort endringer eller lagt noe til, så er skatteberegningen din oppdatert. Vi beregner formue ved å legge sammen verdiene du eier minus gjelden din. Hvis summen blir høyere enn 1.700.000 kroner, beregner vi formueskatt. Har du gjort endringer eller lagt noe til, så er det viktig at du trykker på «Send inn nye opplysninger». Du kan endre så mange ganger du vil frem til fristen. Vi bruker bare den siste versjonen som er sendt inn. Det er, for de fleste, ikke nødvendig å sende inn vedlegg eller tilleggsdokumenter. Innsending av vedlegg eller tilleggsdokumenter gjør at du vil få skatteoppgjøret senere. Hvis du likevel skal legge inn vedlegg eller dokumentasjon, skal du gjøre det i kortet mens du fyller det ut. Hvis vi trenger mer informasjon eller dokumentasjon, så tar vi kontakt med deg. Finner du ikke riktig kort for å legge inn beløp og dokumentasjon, ta kontakt med oss i Skatteetaten, så hjelper vi deg. Hvis du har sendt inn skattemeldingen din flere ganger, kan du finne tidligere versjoner under «Versjoner av skattemeldingen». Vi har nå vist deg hvordan skattemeldingen ser ut, og hvordan du skal fylle den ut. Her kommer en oppsummering av det vi har gått gjennom. Sjekk at tallene som er forhåndsutfylt er riktige. Du skal legge til annen informasjon som mangler, eller ikke er blitt innberettet. Bruk
Legge til-knappen når du skal legge til opplysninger. Bruk søkefeltet øverst i høyre hjørne for å finne det du leter etter. Bruk spørsmålstegnene aktivt. Legg inn eventuelle vedlegg på riktig kort.